känner bakterier, det är önskan. Metus, dra polerna nästa, 21 gånger. Han får nok kanskje med seg en finaleomgang her på Lillehammer. Se hva det holder til til slutt, med en lengde på 128,5 meter. Han skal vel være inne blant nordmennene der. Ja, et brukbart hopp. Han henger så der med på lengdene, også i kvalifiseringen, så holder på det jevne for øyeblikket. Får på en delt åttende.